Velkommen til Låsmester 1. Trenger du lås? Har du glemt nøkkelen eller har låsen gått i vranglås? Det alltid en låsesmed fra Låsmester 1 som kan hjelpe deg 24 timer i døgnet, 365 dager i året. Vi en mesterbedrift, medlem av Norske Låsesmeders Forening og et Triovings sikkerhetssenter. Våre låsesmeder alltid innstilt på å gi våre kunder den aller beste servicen. De kjente for sin vennlighet og serviceinnstilling, kommer garantert i avtaltid og hjelper deg med alle typer oppdrag innen låsesmedfaget. Ring 67 97 64 10 eller gå inn på låsmester1.no for mer informasjon. Låsmester 1. Fagfolk hele døgnet.